President, med gode samferdselsløsninger så bygger vi dette landet. Det var Høyre garantisten for i valgkampen 2013, og vi har fulgt det opp i regjering. De årlige investeringene i samferdsel er økt med 50%, og Nasjonal transportplan er overoppfylt. Gjennom denne ambisiøse transportplanen så prioriterer vi 1000 milliarder de neste 12 årene på tidenes satsing på nye veier og jernbanelinjer, vedlikeholdet styrkes og viktige prosjekter som binder landet sammen gjennomføres. For Nordland, fylket som går så det suser, og med et næringsliv som kanskje mer enn noe annet er avhengig av gode samferdselsløsninger, så gir denne transportplanen et løft. Nesten 27 000 millioner til å løfte samferdsel i Nordland betyr mye, president. Et av de kanskje mest ambisiøse tiltakene for Nord er prosjektet Ny by, ny flyplass i Bodø. Etter vedtaket fra den førre regjeringen om å legge ned Bodø hovedflystasjon, så satt daværende Høyre-ordfører seg i førersetet for å bringe byen fremover. Et prosjekt som blant annet Arbeiderpartiet ikke trodde på, men som i dag heldigvis har et bredt politisk flertall bak seg, og som landets statsminister har latt seg begeistret av. Dette er ikke bare et nasjonalt samferdselsprosjekt, president. Det er også et prosjekt hvor en planlegger, bygger og utvikler en ny, smart, kompakt og miljøvennlig fremtidsby i nordområdene, som også har fått internasjonal oppmerksomhet. Så har regjeringen prioritert et annet viktig flyplassprosjekt som det jobber godt med, både fra næringsliv og lokale politikere. Ny lufthavn på Hauan utenfor Mo i Rana, som gir næringslivet nye muligheter. Her vil det legges til rette for oppstart raskest mulig med lokale midler. Den største utfordringen i nord er en kronglet og dårlig veistandard. Gjennom denne NTP-en så skjer det mye i nord, og for å nevne noe, oppstart av gigantprosjekt med nye tunneller gjennom Sørfold. Ikke er det bare viktig for næringsliv og trafikksikkerheten, men det gjør også at veilengden kortes kraftig inn. Hålogalandsveien, et prosjekt som er tredoblet i kostnad. Begge disse prosjektene med oppstart i første periode. E6 Helgeland er godt i gang, og E6 Helgeland Nord skal gjennomføres helhetlig og sammenhengende. Videre er det viktig å merke seg at Stortinget gjennom denne behandlingen også har løftet inn fremdrift i prosjektet med å legge E6 gjennom Narvik i trasé utenfor bykjern. Det samme når det gjelder Lofotbaneprosjektet, president. Her må prosjektets fremdrift ses sammen med hva som skjer på svensk side. Med denne ambisiøse transportplanen så bygger vi Nordland, og vi knytter mennesker sammen. Og ikke minst så gir vi en bedre transporthverdag for folk flest. Ikke med en overbudspolitikk som vi ser kommer fra Arbeiderpartiet. Nordlendingene kan i alle fall ikke vite hva som blir prioritert om Arbeiderpartiet skulle vinne fram. Takk.